Det beste det er den følelsen når jeg er i ringen. Det er adrenalinkicket. Det beste med kickboxing er at man får trent, og det er veldig gøy. Godt miljø, det er en gøy og krevende sport. For noen er det full stopp, og det å trene for seg selv hjemme, det er ikke like enkelt for alle. Jeg synes det er veldig kjipt, for jeg har ikke så mye å gjøre utenom kickboxinga. Så det blir jo bare å sitte hjemme og kaste bort tiden. Det er ikke sånn som før, og det er ikke like gøy. Jeg håper jo så klart smitten går ned til null igjen, og at folk greier å holde smittevernsreglene. At alle får lov til å gjøre de tingene de har lyst til å gjøre igjen. Hvis folk følger reglene og spritter hendene og ikke har for mange nærkontakter og sånt, så får vi starte treninga mye kjappere. Restriksjonene er laget for å følges. Hvis ikke vi alle gjør det, så hjelper det ingenting.